IT jo også en hobby for Håkon. Han lidenskapelig opptatt av faget sitt. Jeg tror han en sånn type som tenker i kode, rett og slett. Samtidig så han en veldig sånn omgjengelig og hyggelig fyr, da, som godt likt blant alle her. En viktig hobby for Håkon det å arrangere LAN-party for ungdom. Det noe han har drevet med i mange år, siden han var ganske ung selv. Og så tror jeg han opptatt av å gjøre noe for de unge, da, og arrangere noe som de unge har glede av. En positiv person som bidrar mye til fellesskapet, og som blitt ekstremt viktig for oss.